Hvor absurd det ikke at en forretningsadvokat, en av de mest kyniske og paranoide og kanskje ulykkeligste av alle yrkesgrupper, skal holde et tillegg om lykke? Jo, for 7 år siden så hadde jeg nådd alle de store målene mine. Deretter å bli partner I advokatfirmaet mitt. Alt var på plass, og jeg burde egentlig vært I skyen av lykke. Men slik var det ikke. Jeg følte meg syk, så jeg svingte til lege, innom legen, og han fant ikke noe galt. Jeg sov litt dårlig, så for å gå ordens skyld stakk jeg innom psykologen også. Jeg fikk en overraskelse. Psykologen sa at jeg var I ferd med å bli utbrent. Det syntes jeg var blodig urettferdig. Det irriterte meg grundig. Jeg hadde liksom fått det til. Og jakten på svarene startet dermed for alvor. Jeg synes at vi lever I overflod av informasjon og prestasjonskrav, men har en general mangel på kunnskap om hva som gjør oss lykkelige, eller hva som gjør at vi føler oss bra. Samfunnet dessutom problemorientert. Psykologen kan løse problemene dine, men har ikke oppskriften på et godt liv. Min oppfatning at vi bruker mye tid og energi på å skaffe oss ting og fysisk velvære, men generelt for lite på mentalsunnhet. Derfor så har jeg, eller det det som har motivert meg til å forske på det her I 7 år nå, og det jeg skal snakke om I kveld, det noen enkelte grunnprinsipper som jeg har kommet frem til. Jeg har vært innom filosofer, selvutviklere og mye psykologisk faglitteratur. Det en gang slik at alle personlige utfordringer universelle, og jo mer inngripende de for deg, jo mer universelle de. Så derfor så var jeg ute etter generelle prinsipper for mentalt velvære, kanskje til og med lykkeformel. Og hva skal man med det? Jo, for å gi noe, så må man, eller for å få noe, må man gi noe, og for å gi noe, så må man ha noe. Og det beste kommer innenfra, og jo mer man har å gi, jo mer får man tilbake. Så enkelt det. Underveis så har jeg støtt på en del problemstillinger og skjæringspunkter, og rent filosofisk så dreier det seg om å prestere og ikke prestere. Det spørsmålet om når man skal være proaktiv og når man skal være passiv. I hvilke situasjoner man skal være bevisst og når man skal være intuitiv, eller når man skal stille høye krav eller akseptere verden som den. For eksempel, hvorfor hunder så lykkelige? Jo, de har ingen forventninger til tilværelsen, men det funker dårlig for oss mennesker. Vi vet at utvikling en av de viktigste faktorene for lykkefølelsen. Vi må hele tiden ha noe å strekke oss mot. På den andre siden litt paradoksalt, for det skaper stress også. Selv har vi funnet ut at våre tanker og vår kropp styrer følelsene, og til slutt lykkenivået. Og siden vår virkelighet bare tanker som vi velger selv, kan vi også velge vår egen lykketilværelse. Og det denne damen et godt eksempel på. I så måte kan vi være lykkelige, helt uavhengig av ytre omstendigheter, som ting, kunnskap, utdannelse, eller til og med en kjæreste. Dette enda et eksempel på noen som selv har valgt sitt eget lykkenivå. De gråter av Justin Bieber, som de engang ikke kjenner. Det mange definisjoner av lykke, men for meg så har jeg funnet ut at det det å ha indre ro og være tilfreds inni seg, og å ha følelsesmessig selvsikkerhet og overskudd, og ikke minst det å ha mulighet og evne til å tilføre andre og seg selv positiv energi. I tillegg til å være fysisk og mental aktivitet, så har jeg kommet frem til noen grunnprinsipper. For det første må man akseptere at man skal dø, og at man ikke vet når eller hvordan. Man må akseptere at verden urettferdig. Man må akseptere at det ting man ikke kan styre, for eksempel fortiden, foreldrene sine, eller været. Og ikke minst må man lære seg å tilgi. I tillegg til det så tilhenger av å redusere informasjonsflyten, særlig TV, nyheter og Facebook. Det ikke skapt for så mye unødig informasjon. Jeg synder mye på det jeg selv. Ja. Søk opplevelser fremfor ting.
Søk flytopplevelser, altså opplevelser der man glemmer tid og rom. For eksempel å stå her nå. Og lev i nåtiden. Vi vet at ego lever i fremtiden, og de gamle lever i fortiden. Unngå å ha fiender. Kvitt deg med energityver. Jeg sikker på at alle her har en person i livet som bare stjeler energi og ikke gir noe tilbake. Da synes jeg man skal enten endre holdning overfor vedkommende, eller bare droppe hele greia. Elsk og aksepter deg selv. Jeg har veldig sansen for denne. Husk, skal du få noe, så må du gi noe. Og da er det greit å starte med seg selv. Videre, ikke ha regler for deg selv, for det har alle andre for deg. Ha heller overordnede prinsipper og leve etter mening. Selv oppnådde jeg mye mer som advokat etter jeg fikk denne kart som forbilde. Det mye lettere å være en problemløsende enn en krangekatt. De to viktigste punktene kommer nå. Praktiser takknemlighet hver eneste dag. For alt, også for motgang. Tenk hver eneste dag gjennom hva du glad for, hva som engasjerer deg og hva du takknemlig for. Tenk på glade øyeblikk og flytteopplevelser. Se tilbake på de siste, og visualiser hvilke du ønsker deg på nytt. Punkt 2. Ha høye og urealistiske mål. Ha personlige mål. Hva du vil lære og oppleve, samt hvordan du vil bidra. Velg noen få overordnede mål av gangen, og visualiser de daglig. Og husk, alt tankeenergi, og du velger alt selv. Takk for det.